Stabel, 48 år, skuespiller og lektor ved Statens teaterhøyskole de siste 17 år. Jevnlig å se på Fjernsynsteatrets rulletekst som regissør. Siste kritikerroste teaterstykke for scene, Kontrabassen på Nationaltheatret. Thea Stabel, mor til 18-årige Sara og den morderiske katten Maurice. Fryseren full av hjemmebakte eplekaker. Og på denne tida av året ofte å se på kne, gravende i sin frodige have etter livets frukter. Og kanskje også etter sin halvt norske, halvt amerikanske kvinnelighet. Dorothea Jessie Stabel Pirsdorf, skuespiller, regissør, mor, kvinne, men først og fremst et levende menneske med et følelsesregister fra bunnløs fortvilelse til smittende jubel. Til overmål beskyldt for et klart hode med ordet i sin makt, men likevel på leting etter et eget språk. Og Thea, hva er det du leter etter i språket? Ja, hvis jeg virkelig visste det, jeg bare vet at at de språkene som jeg bruker, og da snakker jeg om også mitt kunstneriske språk, at ikke det strekker til, at ikke det berører de punktene som jeg gjerne vil snakke om. At det er, eller for å si det sånn, jeg leter etter et språk som sirkler inn en virkelighet som jeg er i ferd med å oppdage, og som ikke bare jeg er i ferd med å oppdage, tror jeg. Du er veldig på oppdagelsesferd og leiting hele tiden. Og denne sommeren så bruker du tida di i Amerika og Los Angeles. Hva leter du etter der? Ja, jeg leter etter mange ting der. Jeg er jo da halvt amerikansk, som du sa.